Så, där var han. Daniel vaken, ja. Och ska vi se. Du kan ta det. Ja, du kan hämta något att spisa, så ska vi se. Nu är kylskåpet ödelagt. Ja, då får vi reparera det. Det får du göra. Ska vi se. Fortsätt med figurmåling. Och så kan du vakna, Amanda. Ja, vi har ikke råd til å kjøpe PC riktig så enda. Skal vi se. Men vi kan ta og kaste den og den. Bli nå ferdig med å reparere. Og da var du ferdig, Daniel. Da kan du ta deg frokost. Ta et kjapt måltid, frokostblanding. Vi ser. Og når... Vi ser. Vi skal ikke gå dit, men vi skal... Ta et kjapt måltid, frokostblanding. Ja, forresten, hei alle sammen. Velkommen tilbake til min kanal. Så i denne episode... Så vi er tilbake med Rags to Riches part 4. Nå ble jeg faktisk litt usikker. Det er vel episode 4 av denne serien. Jeg skal bare dobbeltsjekke så jeg ikke sier feil. Men jeg tror faktisk at episode 3 ligger på kanalen min. Men jeg skal bare dobbeltsjekke. Ja, da er det her Rags to Riches part del 3. Så, nei, ikke del 3, men del 4. Så, de sitter, de driver med å spise noe, de snakker litt om hvordan det er å være litt sånn hjemløs og på soverommet å være i. Men da kan ikke du fortsette med figurmaling og abstraktmaler lite. Ja. Og ja, vi kan selge de der for 20. Vi ser. Og når du er ferdig med det, kan vi selge den. Og så kan du ta deg en dusj, Amanda. Og kan ikke du selge den? Og du må visst på... Nei, du skulle ikke sove. Men du skulle tisse som en mester. Jeg er allerede på 1426, så det jeg tenker vi skal gjøre denne episoden, den skal tjene penger, mest penger. Så, dermed så... Daniel, kan ikke du også begynne med et maleri? Et selvsikt maleri. Og i og med at han er friluftsmenneske, så elsker han å være ute i frisk luft. Ok, du kan kaste. Men hva i alle... Derfor hun følte seg ukomfortabel. Det var masse søppel på baksiden av kjøleskapet. Den kan du selge... Og så abstrakt maleri, middelstort. Er du ferdig med maleriet? Nei, fortsett. Fortsett. Jeg lurer på om, i og med at de har... Vi må jo bygge som de kan få. Jeg tenker at vi kan bygge... For at de har jo... Så hvis vi flytter... Oi, jeg skulle liksom forlotte den der. Og det jeg tenker at vi kan ha kjøleskapet der da.
Jeg tenker at vi kan... Hvis vi går på bitte lite rom, og vi har 12 av 32 fliser. Nå skal jeg bare sjekke hvor mange fliser vi har. Vi må ta vekk noen fliser da. Hva om vi flytter? Ok, det funker ikke. Men hvis vi flytter den litt sånn. Der. Så lenge den kommer seg inn på kjøkkenet, som jeg tenker skal være der. Og da tenker jeg... Jeg tror vi venter med konfyr, men vi kan jo kjøpe en kjøkkenbank. Egentlig kan vi gjøre sånn. Må ha litt lys som jeg ser. Ja, men så kan vi jo... Det var litt flankt. Og da tenker jeg at de kan nå... Som sagt... Lite koselig hus. Ja. For øyeblikket så får bare toalettene stå ute, tenker jeg. Har vi råd til å kjøpe en sofa som jeg kan bruke? Ja, det hadde vi råd til. Har vi råd? Nei, vi hadde ikke råd til det. Ja, men da får de tjene mer penger, tenker jeg. Men da fikk vi i hvert fall bygd dem et lite hus, med stua, kjøkken, to soverom. Det er det de trenger, men de er bare to stakk. Ja, men da fortsetter vi å tjene penger. Den kan du selge til samler. Og så tar du deg en dusj. Selge til samler. Du må da ta med deg en spisfrokost. Du kan ta deg en fruktsalat. Jeg bare tenker som at du får opp ferdighetene også. Når vi har slikket to tiles, det glemte jeg å sjekke. Da er det jo... Der. Mikrohjem. Lett på trykket, la oss komme overens. Alle økninger i forhold er dobblet. La det gro.
Fin i formen av levenormen. Du har det som trengs. Koselig komfort. Ja. Men står det noe om at... ja, ferdigheter øker dobbelt så raskt som vanlig. Bare lagre. Før vi fortsetter. Ja, men da fikk vi bytte med et lite mikro igjen. Og da går jo... hvis vi kan jo ha... Allergistafeli der. Kast. Nå glemte jeg jo. Vi må kjøpe dem med vask når jeg kan vaske opp. Så jeg tenker som så at vi tar en vask som er litt... litt grann billig, skal vi se. Den koster 125. Ja, den kan vi ta på den banken. Så bør de kanskje ha lys som de ser. Vi tar de som er til 40. Oi. Sånn. Og da går vi tilbake og fortsetter å spille. Ser litt rart ut når de ikke har golv, men... Det får bare være. Kan ikke du male lite abstrakt maleri når du er ferdig med å kaste? Ja, jeg vet at dere trenger dataspill, men... Hvis jeg... Selv alt... Og vann... Og kan ikke du også da la male middelstort? Skal vi se. Hvis du skal sove, så kan du jo sove ordentlig, Daniel. Amanda, du kan jo egentlig også ta deg og sove. Og så tror jeg vi skal gjøre sånn her, at den blir autolys, alle lys. Ja. Oi, ja. Ja, gå på do. Og så kan du fortsette med maleriet. Han må på do. Kommende stjerne. Hvem er det vanskelig å bli kjent med? Prøv på introduksjon. Av sky eller busk, denne du skal bli trukket sammen. Noen har visst glemt å trekke ned. Nei, det funker vist ikke. Ei, hva du gjør i nu? Nei, vi skal ikke gjøre det. Jeg fikk ferdigheter i matlaging.
Ta og lag middelstort abstrakt maleri. Excuse me. Det var bare 16 timer nå. Oi. Ja, men da kan jeg jo... Vi tar oss halve vi har. Og jeg bare selger det. Oi! Selvsiktsmaleri. Åh. Han var veldig greit for øyeblikket. Enn hun og Amanda. Ja, hun begynner også å få ganske så greit. Vet du hva? Amanda, kan ikke du våkne, og så tar du deg en kjapp dusj? Og så vil jeg at du skal dra på fisketur. Den kan du selge. Vil du selge dette mesterverket til et galleri? Du har i ferd med å selge et mesterverk. Dette er meget sjeldne kunstverk. Er du sikker på at du vil gjøre dette? Ja da. Åh, der fikk vi litt mer penger. Yay! Vi ser. Kan vi gå inn her for at jeg vil gjerne bytte ut det. Oi! Ah ja. Så kan vi jo sette for eksempel dusjen der. Da har vi råd til å... Vi skal vente med komfyr til at de har fått skilsa opp matlagning, sånn at de setter fyr på huset. Det vil ha vært veldig kjipt. Men vi kan ta... tenke... Hvis vi tar sånn her. Ok, og så går vi page up. Da får det være sånn kjedelig. Men da kan vi jo ha... Så kan vi ta... Ok, men da har vi faktisk råd til å kjøpe... Hvis vi går inn på kontor... Og vi tar... Kan vi ta den der? Yes!
Vi kan heller ha en stol. Og så tenker jeg at vi kan ha... Skal vi ta den? Nei, jeg tar den her. Ja. Og da fortsetter vi. Selv alt. Og skal vi se. Der, skriv. Skriv sånne bok, barn. Ok, du kan ta en pause fra det. Skal vi bare sjekke her. Ja, vi selger det der også. Amanda, slutt med deg. Gå heller også. Du er jo utslitt, jente. Og han skal ikke... Oi, han må på do. Vi ser. Bruk. Og så kan du ordne deg noe å spise. Han kan ordne seg fruktsalat. Hvor... Han kom til matlaging 2, nesten matlaging 3, det er jo kjempebra. Litt koselig hus. Oi, rengjør. Den har jo blitt skjetten, så den må vi rengjøre. Og han er også utslett. Så, Daniel. Hør dere, jeg gidder ikke den der. Det må være sånn at jeg gråter. Ah ja, det får bare være forferdelig. Ah, der er det krydderfestivalen i byen. Ok, skal vi se. Spis middag, grønn salat. Ta deg en dusj, eller? Oi, oi, oi. Ok, skal vi se. Spill Sims Forever. Fortsett med middelstort. Slutt nå, Mars. De er allerede på 1547 kroner. Det er jo kjempebra. Og der sånn går hun snart opp i nytt maleferdighet, og det er jo kjempebra. Og han Daniel kom opp i gata til å spille nummer 2, det er jo kjempebra, venn.
Og da kan vi selge til samler. Selv siktmaleri. Ja, nå er det bra. Da kan du ta landskapsmaleri. Få litt pause fra den dataspillingen. Burde kanskje ordne den sånn der, men ah, ja. Det får noe være. Ok, gå på do. Når du er ferdig med det maleriet. Når du er ferdig, selv til samler. Hvem det der er? Ingrid Nilsen. Vennlig introduksjon. Du kan også hilse på forresten. Og så tenker jeg at du kan få lov til å servere middag. Oi, det var da oppe på 2329 i Sigurd nå. Jeg vet ikke hvordan hus de skal kjøpe når de er ferdig. Gå og ta deg en dusj, Amanda. De snakker noe med henne. Var det Ingrid? Ja, Ingrid Nilsen. Hun er også en nerd. Det var jo interessant. Og der har han begynt å lage mat, så kjempebra. Amanda, du kan jo ta og male et pop-art-maleri. Hei, hvor er datamaskinen? Sikkerhetsstillinger. Lås PC-en før. Alle bort fra husstand. De har jo bare én PC, så de må jo ikke ha tilgang til den. Tenk nå. Er hun vampyr? Oh boy! Oi, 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 du er jo kjempesulten. Ok, Amanda. Ja, du er ikke så sulten, men du kan også ta deg mat. Ok, det var creepy. Be om å dra. Be om å dra. Og så kan du fortsette med det maleriet. Ja, du kan få lov til å sove først. Men de er veldig glad faktisk. Utenom han er litt sånn, siden han har lav energi, men det får være. Det der var oppskattet et fint maleri. You go, girl! Og der var det veldig. Selv til kunstgalleri. Det er et mesterverk. Ja, vi får. Kan ikke du skrive sjanger på bok, barn? Der har de tjent 3.328 kroner. Og fikk skriveferdighet, det er jo kjempebra. Seriøst, går de virkelig så fort opp i nivå i ferdigheter? Det er jo kjempebra. Den blir ferdig om 2 timer.
Ja, men da tenker jeg faktisk at vi avslutter denne episoden her, så fortsetter vi den i neste. Og husk å subscribe til kanalen min. Gjerne gi videoen en like hvis du likte denne videoen. Og gjerne kommentar i kommentarfeltet om hva de kan gjøre videre, hva de kan gjøre med for å tjene penger. Så ses vi i neste video. Ha det!